Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Patino Gaming. Men i dag så spiller vi noe helt uvanlig, folkens. Noe helt nydelig. Et spill som er ganske så... egentlig veldig nytt. Det kommer for sånn litt over en måned siden. Men to er ikke er usikker. Men det her er altså... Bioshock Infinite. Og håper jeg sa det riktig nå. Men ja... her ser du at her, jeg har på de høyeste grafikkene, så jeg håper det går... Å, herregud. Jeg er ikke vant med å spille på sånne her spill, så det er sånn helt sånn sinnssykt... helt sånn sinnssyke greier som skjer nå. Graphics, full screen, screen resolution, a present, custom. Ultra... Ultra. Så nå har jeg på altså de høyeste innstillingene på hele spillet. Og nå skal vi se om vi faktisk har haft Patino Gaming, eller Patino, klarer å takle spillet her. Så annet enn det, så starter vi bare et new game, og så ser vi hvordan det går. Start new game, select a difficult level for your new game. Skal vi se her. Easy, hard, medium, og sånne ting. Så vi kan starte på easy. If you are new to FPS games and still want to control the action, start here. Medium, if you know the basics of FPS games, then this is the best place for you to start. If you are very experienced with your FPS games and enjoy a challenge, start here. Ok, så vi tar medium fordi at jeg kan sånn, ja, halvvis sånn sånn spill. Så nå går vi rett inn i spillet, så bare skal jeg være stille for å vinne, liksom. Så håper jeg at dette blir en fiffig serie, fordi... Ja. Så... Booker. Are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. Are you going to just sit there? As compared to what? Standing? Not standing. Rowing. Rowing? I hadn't planned on it. So you expect me to shoulder What's the this? Burden? No. But I do expect you to do all the rowing. And why is that? Coming here was your idea. My idea? I've made it very clear that I don't believe in the exercise. The rowing? No. Imagine that's wonderful exercise. Then what? The entire thought experiment. Excuse me. How much longer? One goes into an experiment knowing one could fail. One does not undertake an experiment knowing one has failed. Can we get back to the rowing? I suggest you do. No, we're never going to get there. No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist. Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do. I suppose he does. There's no point in asking. Why not? Because he doesn't row. He doesn't row? No, he doesn't row. Ah, I see what you mean. Ja, folkens, så jeg er enda tilbake, tror jeg, ja, det er sånn regn, så jeg vet ikke om det blir så bra. Ja, jeg blir så forvirret med en gang noen andre snakker, jeg snakker, men jeg har bare lyst til å skru ned litt på sensitivitet, for den var litt sånn høy, tror jeg, ja. If you know the basis of sensitivitet, for you to start. Nei. Der, ja. Der, ja. Den er ganske lav nå, egentlig, men, ja. Skal det være så her lav? Er det så her høy? Jeg vet ikke. Men jeg håper det ikke blir så mye bakgrunnsstøy-greie. Men her ser du absolutt ingen lag, noe som er helt fantastisk, for dette her er AMD-skjermkort, tror jeg, ja. Excuse me, it's Booker DeWitt. I guess you're expecting me?
Ja, så har jeg sett litt på en fyr som heter Sins HD Games, som du kan sjekke ut. Han lager Bioshock Infinite. Is anyone here? Ja. Hello? Hello, ja. Hallo, hallo. Ja, men jeg har bare lyst til å si at dere burde sjekke ut en fyr som heter Sin HD Games, som er en dude som lager Bioshock og sniper elite nazi zombies, som er utrolig kult. Jeg ser på alle videoene deres, og det er en fantastisk YouTuber som alle som burde sjekke ut, som by the way. Og jeg er så glad for å spille, for at, herregud, det er jo... Så, hallo? Use telefon! Nei, virker ikke. Men ja, vi får jo se hvordan serien går, om folk liker den eller ikke. Det blir spennende, synes jeg. Og så er jeg en død fyr. Shit. Enig. Åja, grive fyr. Pack off, sæva, ega. Folkens, 80 kroner. Han tar sikkert taltur. Don't disappoint us. Enig. Jeg vil opp på stigen. Og perfekte kontroller da. Jeg føler meg som skikkelig inn i spillet da. Helt sykt. Så denne episoden blir kanskje litt lang siden det første premiere dag, men... ja, use spells. Wait a minute, that card. Ok. Nei, hva driver du med nå? Det er også bare... Da-da-dam! Da-da-dam-da-dam! Hey, what is going on? Oh, herregud. Enig, what in the world? What in the world is going on? What in da svart, liksom. Er det meningen at denne døren skal åpnes? Jeg er faktisk litt usikker nå. Jeg tror det finnes en slags kapsel, ting-tang, boms, skytte, romvesen, ting-tang-greier der. Jeg skal gå rundt eller noe. Search in the barrel. Hva i Jesu fader lager? Å, det er en sånn rar stol. Jeg synes det er drepestol, ting-tang-greier. Altså, inni her. Looks like they expect me to sit in their fancy chair. In the fancy chair, I'm sitting there. Altså, det er altså, for alt som, for alt jeg vet, så er det sikkert sånn her... altså, der kan man jo tydelig se at her er jo sånne grapekolka greier. Og inn der så er det jo spikere sikkert, for alt jeg vet. Så er det, ja, la oss sitte oss ned der. Altså, hvorfor ser han ikke det? So now, what the hell? Vi satt... Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard. Å, herregud, og Jesus. Enig. One! No, der! Nå flyr, folkens! Wow, der! 10,000 feet. Hva er det ikke å se i ansiktet? Å, det er jo meg. 15,000 feet. Å, herregud. Halleluja. Å, herregud og Jesu Fader. Hva er det slags nydelig plass? En nydelig plass. Nei, forsiktig så ikke krasjer i den der vann-sjumpan-greia. Det hadde vært litt trist. Åh, herregud. Kommer han til å krasje i bygningen? Jeg er usikker. Nei, kanskje han bare... lander trygt ned. Oi, sand. Det der var ikke kult. Åh, herregud. Åh, herregud. Loading! Åh, se deg. Why would he send his savior and if he will not raise a finger for our salvation, own salvation, and you thought we deserved not his merch? He has led us to this new Eden, a last chance for the redemption.
Ja, masse rare ord, tror jeg. Eller setninger, da. For å være norsk ord korrekt. Og der. And the prophet shall lead the people to the new Eden. Jaha. Er det profeten eller sånt? Ja, profeten burde ta den til en ny Eden eller sånt. Og det er hendene mine. Oh my god, folkens. Det er en ny spill begynner. Kan jeg gå? Ok. Å, herregud, fader. Find a way and to the center. Så jeg kommer til å ha sånn episk stemme for hver gang ting skjer. Men, ja. Press and to help navigate your current objective. Ok, må jeg bruke enda, eller? Jeg går på vannet. Nei, Jesus. Men det er sikkert et eller annet hemmelig her. Search gift. Fordi det bruker alltid å være gjemt ting. Trust me, people. Hvem som har kan også spille? Ok, hvor er han? Or as close as we'll see till judgment day. Enig. I just keep such questions to myself, unless I want to get made. For... herregud, se på folken. Se på han. Og så kan man sprinte, oi. Og bare hoppe, og 360! Folkens, det var 360, det var mye bedre enn det der patino og hopper og springer og sånt. And every year, on this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Constant. We recommit through sacrifice and the giving of thanks and by submergence. Yeah. Is it someone new? Someone from the southern below? Nei. Newly come to Colombia to be one. Oh, ja, vi er i Colombia. Ja, det er jo koselig. Our founders and our lord. I just need passage into the city. Passage to the city. Brother, the only way to Colombia is through rebirth in the sweet waters of baptism. Ja, koselig. Bare få meg dit. Ja, ja, vil det. I'm just looking to pass through. Ja, jeg skjønner det. Jeg skal jo gå til han. Kan dere slutte å klage? Se meg øynene. Ja, greit. Ja, jeg skjønner jo det. Er du... retar alle sammen her. Hey. I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, ja. And the name of our lord. Enig. I don't know, brothers and sisters. Ja. Kjempebra at du prøvde å drukne meg da. Prøv å få meg drept der og greier. Det er dårlig gjort. Hva ser du nå? Er det øl der? Who's there? Ja, who's there? What do you want? What I want from me? Open this door right now! Å, herregud. Å, herregud, er det her som egentlig, kanskje? Ja, ja, bruk nøkler som pistoler, ikke sant? Helt enig. Ja, The Garden of the New Eden. Idiot priest needs to learn the between baptizing a man and drowning one. Ja, ikke sant? Det er forskjell på å drukne mann og sånn døpe en person. Look at the Statue of Columbia. Det var den første leksparken jeg noen gang følte jeg følte. Just because the city flies don't mean it ain't got. So got a girl to find. Okay, jeg bare går inn i døra for jeg føler for det. Da-da-da-da-daaan! Folkens! Nå ble jeg glad.
Where? Let's go, ho, ho. Ja, åpne. Nei, folkens, da synes jeg at... folkens, dere er så... Hva skjer nå? Lexbox! Ok, greit, folkens. Nå føler jeg noen Lexbox-greier her. Og det er ikke bra, så... tusen takk for at du så på. Dette er en veldig merkelig greier. Jeg tror det er for det er for mye som skjer nå. Hva skjer alltid nå? Det er nye. Ja, men tusen takk for at du så på. Dette var selvaste Patino. Det er mange som snakker nå. Jeg blir ganske så irritert. Men who cares? Så jeg vet at vi skal inn der, tror jeg. For å fikse et eller annet. Located Statue of Columbia. Ok, greit. Takk for at du så på. Ha en ellers fin dag. Og se på de grunnene der.